Valgerd Svarstad Haugland er et trist innslag i vårt politiske liv. Er du enig med Kjell Magne Bondevik i alt? Tør du å si han imot? Ja. Men hvis Valgjær-effekten skulle slått skikkelig til, så burde du hatt flere stemmer. Ja, den slår til om to år, den. Arbeiderpartiet ligger nå til 35%, og det er altså 1,9 under den magiske grensen på 36 i det. Jeg har fått en sak som er henlagt, og jeg tar ikke standpunkt til hvem som sitter på sannheten her. Kommunevalget endte katastrofalt for KrF. Partileder Valgerd Svarstad Haugland trakk seg. Kapteinoppgaven bør nok overlates til andre, som med enda mer kraft og motivasjon enn jeg kan snu negative trender og steg for steg gjenreise tapt tillit hos velgerne. Nå har jeg det vel litt sånn tomt. Jeg har vel ikke helt oppfattet det enda at partiet gjorde et så grådig dårlig valg. Nå har jeg gjort jobben min. Jeg har gått av som partileder, og jeg har ikke fått fornyet tilliten i Akershus.